Hei, og velkommen tilbake til min YouTube-channel. Hvis du er ny her, hei hei og velkommen. Mitt navn er Tammy, og dette er min serie om selvhjelp og selvutvikling. Her kommer vi til å snakke om hvordan vi kan bli den beste versjonen av oss selv. Så ikke glem å subscribe, but let's start this video. I dag skal vi snakke om hvordan vi kan bli the woman of our dreams i 2024. Mye kan skje på ett år, enten du tror det eller ei. Livet ditt kan seriøst forandre seg totalt på ett år. Du må bare være villig til å ønske det beste for deg selv, og faktisk put some work done. Ok, jeg kommer til å guide dere step by step, og fortelle dere hvordan jeg kommer til å gjøre det for å bli den beste versjonen av meg selv dette året. Make sure you like, comment, subscribe, and let's go straight to the video. Ok, hvis du ønsker å bli den drømmekvinnen, så må du visualize hvem denne kvinnen er. Du må skrive ned superdetaljert hvert eneste detalje må skrives ned. Og det jeg mener med det er, hvem er denne kvinnen? Hva er det hun driver med? Hva er det hun jobber som? Hvem er vennene hennes? Hva er det hun prioriterer i livet? Hvem er det hun dater? Hvor er det hun henger? Du vet, the whole shebang bang. Du skal begynne å sette grenser. Du skal begynne å si nei til folk og steder, eller hva som helst som ikke er i samme vibrasjon som denne kvinnen. Bare husk, hva er det your best version of yourself ønsker for deg selv? For meg, jeg ønsker det aller beste for meg selv. Hvis det er sånn at folk ser meg og tenker bare sånn, oh my gosh, she's so whatever, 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 I really don't care. Fordi jeg prioriterer meg selv, og jeg vil ha det beste for meg selv, så jeg er ikke hvor som helst lenger. Jeg dater ikke hvem som helst, og jeg dater ikke bare for å date, because I'm trying to find my husband. Så jeg dater ikke for å bare date. I'm not wasting my time, and I'm not wasting your time. Period. Jeg bruker tid på familien min og vennene mine, og jeg bruker tid på ting som jeg virkelig genuint har lyst til å lære, eller er interessert i. Do yourself a favor, og gjør det samme. Okay, ladies, mindset. Mindset is very important. Det er absolutt ikke enkelt å forandre your mindset, men, you can do it. You really can do it, og jeg har virkelig tro på deg. Fordi hvis du virkelig put some work, så kommer du til å forandre your mindset så ekstremt mye på veldig kort tid. Du har prøvd på det før, og det gikk ikke, men nå er du superklar. Du har lyst til å bli den beste versjonen av deg selv, så vet du hva? Dette klarer du. Og som jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen, vi må ha en foundation på det hele. Og det startes med rutiner. Du må ha en morgenrutine, en kveldsrutine som er on point, og den er satt. Som jeg alltid sier, du trenger ikke en lang en, du trenger bare en som passer perfekt for deg. For min del så er det veldig viktig å være connected with God, så jeg prioriterer masse tid og energi på dette i 2024. Jeg kan ikke fortelle dere at dere må gjøre dette, fordi det er fra person til person, og noen er ikke troen, mens andre er. Jeg er i hvert fall veldig troen, og for meg så er det veldig viktig å ha et veldig sterkt bånd med Gud. Så dette året, 2024, er jeg på min, altså, godly, holy journey, rett og slett. For at jeg også skal bli bedre med min mindset, så pleier jeg, som jeg har sagt før, å høre på positive affirmation, sånn at jeg kan få mer positive tanker om meg selv og livet mitt generelt sett. Jeg føler at når du hører på det før du legger deg, så sover du inn til noe som er positivt. Jeg passer også på hva jeg hører på. Jeg hører nesten ikke på musikk lenger, bare fordi so negative and so low vibration. Jeg har ikke tid til det engang. Og når jeg hører på musikk, så hører jeg liksom på the old school jams. Old school jam, baby. Eller så hører jeg på kristne låter. I'm just a girly now. Jeg har bestemt meg at jeg skal lese hver dag, og det har jeg gjort.
lese hver eneste dag. Noe som er veldig viktig for meg også for å få bedre mindset, er at jeg skriver i min journal. I write everything down. Jeg synes det er veldig viktig å bare få det ned på svart og hvitt egentlig. Og det hjelper også veldig mye å høre på wellness eller motivasjon podcast. Det er så sykt bra for din mental helse, sånn generelt sett. Du blir motivert, du begynner å tenke annerledes, du får en gnist inni deg der du har lyst å bli den beste versjonen av deg selv. Jeg vet at det kan være veldig vanskelig å change your mindset, spesielt hvis man er nede, eller spesielt hvis man sitter i en ond sirkel med seg selv. Og hvis man sliter med angst og alt det mental helse har. Men jeg lover deg, hvis du gjør dette her litt og litt, så kommer ting til å forandre seg, og du kommer til å tenke mer positivt. Ja, det er ikke sånn at du over natta er super happy og bare, woo, let's change this, no. Så det er de tipsene jeg kan gi dere, sånn at dere kan literally change your mindset. Bildet jeg har for en drømmekvinne er at she is high value. And a high value woman, she master her emotions. Så du må forstå dine emosjonelle intelligens, fordi du kan ikke mestre den før du fullt ut vet hva det vil si å ha den. Så hva er emosjonell intelligens? Vel, den grunnleggende definisjonen er evne til å forstå og håndtere dine egne følelser, samt gjenkjenne og påvirke følelser til andre rundt deg. Og dette er det perfekte tidspunktet til å si det er veldig mange der ute som get it twisted and feel bad av å ha dårlige følelser, eller negative følelser. Og sannheten er at det er veldig bra at du føler de negative følelsene også. Slik at vi kan lære oss å vokse av det. Fordi det gir deg muligheten til å få føle på hva disse følelsene vil lære deg, om du skjønner hva jeg mener. Ok, så forskjellen på low and high emotional intelligence er. Når du har low emotional intelligence, så klager du ekstremt mye. Alt handler om deg på den der boohoo, poor me kind of mindset. Og det er absolutt, girl, that's not cute at all. Du blir veldig fort og lett stresset. Du bærer nag. Hvis noen har gjort deg noe slemt, så sitter du og holder på det for resten av livet. Like, can you try to, like, not even try, babe. Can you just let go? It's gonna help you so much. Just let go of that ugly ass vibration. Du føler deg often offended by people. Og hva som helst kan trigger your emotions. High emotional intelligence person. Personen er selvbevisst. Personen er motivert, personen har empati, sosiale ferdigheter, and personen, they do not hold grudges. Like, they're so unbothered by people. Du klarer å kontrollere deg selv når det kommer til andre og dine følelser generelt sett. Husk, når du klarer å mestre dine følelser, så klarer du å kontrollere dine reaksjoner og hvordan du behandler ting eller er mot andre mennesker. Ikke ta noen personlig. Det vil sette deg til å lide for null grunn. Jo fortere du innser at everybody just projecting and everything they do and say are actually a reflection of what goes on inside of them or what's going on in their lives, jo raskere vil du ha fred i ditt liv, babe. The high value woman lifestyle with her family, friends, work, and her relationship. Sorry. So let's just start with her life, okay? Hvis du skrev nøyaktig hva jeg fortalte deg og chapter 1, så er dette her veldig lett for deg egentlig. Fordi du kommer til å gjøre ditt nåværende liv rundt denne high value woman. Så nå skal du ta disse practice in your daily life. Først og fremst så våkner hun tidlig. Like Proverbs 31:15 says, she wakes up before the sun rises. Fordi hun har alt i sin to-do list. She's not lazy. No, ma'am, she's not. So, she gets up, she goes to the gym, she do her workout. På grunn av at hun vet at det å bevege kroppen sin kommer til å få henne til å se best ut, og det kommer til å hjelpe hennes mental helse. Når hun kommer hjem fra trening, så er det rett inn i dusjen, og så er det morgenrutine. Hun har en stram
morgenrutine, skjønner du? Jeg er ikke en frokostperson, men jeg er en kaffekopp-person. Så jeg hadde tatt meg en kaffekopp før jeg drar ut. Noen liker å faktisk spise frokost, så make sure at du spiser en frokost som har mye næring i seg. På grunn av hun vet at du er det du spiser, og hun tar vare på helsen sin. Når hun gjør seg klar for jobb, så tar hun og legger til en ekstra innsats, sånn at hun faktisk ser veldig put together ut før hun går ut den døra. Og det kommer til å få deg til å gjøre en fantastisk jobb. Når henne kommer hjem fra jobben, så legger hun fra seg jobben sin. Hun tar det med ikke hjem. Hjemme så har hun en balanse med at hun kommer hjem, hun slapper av, kanskje hun skrur på ovnen fordi hun skal lage litt mat, hun hopper i dusjen, she get all the stress out of her body, hun get her night routine on point, on track, sånn at den, når den er ferdig, så går hun på kjøkkenet, kanskje hun lager seg noe lett og digg å spise før hun setter seg ned, slapper av. Hva enn hun gjør, så gjør hun for at hun skal ha peace innvendig. Og til og med når hun er hjemme, kanskje hun ringer vennene sine eller familien sin til å virkelig bare nurturize denne relationship hun har med familie og venner. Det er viktig å ta seg tid til folk du er glad i og folk du elsker, så jeg vet at min aller beste versjon, hun bruker mye tid med sin familie og sine venner. Og som jeg sa før, du må begynne å sette grenser for deg selv. Begynn å si nei til alt det som ikke har noe med din beste versjon å gjøre. Fordi folk som ikke er i samme vibrasjon som denne kvinnen, har du virkelig ingenting med, og de kommer bare til å waste your time. Jo fortere du innser at det er viktig å sette grenser, og viktig å si nei til ting, jo lettere er det for deg. A high value woman do not have that toxic environment around her. Not even environment and no people. Hun klarer med chest å ha grenser når det kommer til hennes og hennes happiness. Hun prioriterer seg selv aller, aller først. A high value woman dater ikke bare for å date. Hun ligger ikke rundt bare for å ligge rundt. Og da mener jeg at hun er så fokusert på sine ting at hun bryr seg ikke om the noises around us. Hun vet sine hensikter og hennes forplikter. She knows she is completely fine of being by herself and minding her business in life. I promise you, jo mer du faktisk jobber med deg selv, jo bedre er det for deg. Sånn seriøst. Ta deg tid og energi til å virkelig bli kjent med deg selv. Jeg vet ikke med dere, men jeg vet at dette året her skal bli mitt aller, aller, aller beste år. Og jeg håper du også er der. Så jeg skal gjøre alt jeg kan, og jeg skal gi deg tips og triks på hvordan du blir din beste versjon. Så, I see you next Monday.